først på Yggdrasil-demoen, som du virkelig hører, for å bruke sånn Donald-uttrykk, da, at de har spist supernøttene. For at det sånn, fra å være litt sånn slepende, eller ikke slepende som i velslipte, men litt sånn slepende seige, så de blitt et band som går ut av startgropa i 100, og jeg får gåsehud når jeg hører på den demoen ennå, jeg. Du hører jo det et band i startfasen på en måte, men det ligger likevel ting i den egentlig som viser hva bandet på en måte kunne bli. Altså det var jo spennende ting, altså det var jo god variasjon på det på en måte i forhold til mye av den andre type black metal som var på den tiden. Det var ganske tidlig i utviklingen som musikere, men da begynte vi i hvert fall å få et slags musikalsk uttrykk, og jeg tror vi liksom var litt mer begynt å finne oss liksom hva spor vi ville gå da. At det var liksom en sjangeren begynte liksom å sette seg mye mer. Det viser jo veldig tydelig at her det et band med et helt særegent og musikalsk uttrykk. Selv om jeg tror Ivar var mer enn 14 år når låtene ble skrevet, men allerede da så var jo det et ganske tydelig og originalt sound med bruk av liksom, orkestrale elementene og syntene, veldig bombastisk og storslagent liksom. Og det jo en musikkstil som har blitt kopiert av mange i ettertid, og som bandet også har videreutviklet og raffinert på sine senere dager. Det begynte å bli en del mer aggressivt da, enn det var for eksempel på den Nema-greiene, for da var det litt mer doom-ish i stilen, mens da begynte det liksom bli liksom mye raskere trommer og liksom, ja, arrangement og tekniske ferdigheter var liksom mye bedre da enn det var på Nema, tror jeg. Så jeg tror det har ganske stor utvikling bare på den korte tiden der. Det er jækla spennende da. Det er jo det som egentlig ble starten, kan vi si, på en slaud. Da skal vi liksom i studio, skikkelig studio. Det husker jeg var liksom første gang at oi, nå skal vi faktisk i studio. Det var liksom kult da. Jeg husker ikke helt hvorfor vi valgte akkurat det studio, men det var vel litt sånn der, hva tilgjengelig. Mary Lane, I'm a crying over. Men studio heter nå uansett Mikromusic, og det lå rett på siden av Kanutta og pølseboden. Så der hadde en kar som heter Svein Sjøen, han har et studio der. Han spilte inn lokale rockeband og popmusikk og sånne ting, så han var ikke veldig kjent med hva vi holdt på med da. Det var vel kommunen som gikk til studioet da, tror jeg, og så lurer jeg på om ikke de henvendte seg til Karmøy kommune. De visste at det var et lydstudio her, og sånt, så var det jeg som jobbet som tekniker da på den tiden, så det var jo vel ganske tilfeldig, tenker jeg. Svein Sjøen er kjent her fra Karmøy mye med, han har spilt mye trubadurtype og vært innom mye forskjellig, noen gamle band som var mye med, husker jeg. Men nå er han jo just kjent for Slomåken. Nok så fremmed fra det jeg hadde gjort tidligere, og det ble jo ikke mindre fremmed når vi hadde fått rigget, de sett i gang og alt dette her. Det var jo helt litt starten på sånn type musikk, liksom, så det var jo ingen som hadde så peiling på det, og liksom,
Det var ikke noe spesielt lydbilde som var satt der, liksom. Så ja, jeg tror han ble sikkert litt sjokket på shit, hva er det her for noe, liksom. Jeg husker da jeg skulle teste mikrofonen, så måtte jeg teste litt hvordan jeg skulle synge da, så jeg vræla den til, og så var det helt stille for kontrollrommet, så var det sånn, ja, jeg kunne prøve litt til, og så vræla litt til, og så hørte jeg bare etter sånn, har du tenkt å synge sånn hele tiden, eller? Nei, se det, du. Dere var i hvert fall lett gjenkjennelige. Ja, det var det, ja. Det var lenge siden. Ja, det var det. Ja. 30 år nå snart. Det er nesten, 28 faktisk. Ja. 92. Ja. Utrolig kjekt å se dere igjen. Ja, i like måte. Ser jo ganske likt ut som det gjorde da. Ja. Sånn på utsiden i hvert fall. Det er fortsatt Karmøy kulturhus, dette. Ja, det var det den gangen også. Ja. Karmøy kulturhus. Ja. Stig på, mine herrer. Tusen takk skal du ha. Hjertelig. Kunne tenkt oss å sitte her som studio var tidligere. Det er bare arbeidsplasser, det er noe for lærerne, men vi kan gå Okay. kontor, øvingsrom, landing. Ja. Og her da, hva? Her var kontrollrommet. Det var kontrollrommet, ja. Vi hadde mikseren omtrent, eller nok så nøyaktig her. Denne søyla hadde liksom rett i bakover. Det var liksom lite ideelt å ha den der, men det var noe så. En mikser her, og så hadde vi dør ut mot studioet her. Det er jo en stund siden. Det er jækla kult å se huset igjen, altså. Det var det. Kommer min der igjen nå, Karl Johan? Ja. Ja, hele dette var innspillings. Ja. Stemmer. Eggerkartonger og Eggerkartonger på under taket. Ja, sånn var det, ja. Vi hadde trommene inn mot veggen der. Og så Sidelengs, liksom? Eller ja, mot her. Mot her, ja. Og så hadde vi vokalmikken faktisk midt i rommet. Det var jo litt arbeid å finne rette vokalmikken, husker jeg. Ja, det stemmer. Han kom inn i det etter hvert, men han var litt sånn, jeg tror han var litt sånn småsjokkert over altså egentlig alt. Blastbeat, tromming, doble basstrommer, fuss på både gitar og bass, keyboards og Alt trengte. ja, Og skulle det. ja, sundpauker og gutturale skrik. Så det var ikke noe han vanligvis holdt på med, for å si det sånt. Men det var jaggu meg ikke mange som hadde hørt den stilen der, utenom de som var med i undergrunnen. Det her var jo altså veldig, veldig undergrunn fremdeles, og veldig ukommersielle ting da. Så det var jo ikke noe mannen i gata, eller altså Musikk-Norge i det hele tatt, hadde ikke noe kjennskap eller noe forhold til det. Men det var jo mye det samme som skjedde da, både der hos Svein Sjøen og etterpå på lydloftet i Ølen, at først litt sånn spørsmålstegn, og så på en måte når overraskelsen la seg, så endte de jo alltid opp veldig sånn på lag da. Ja, det var liksom ingen som prøvde å endre, eller kanskje de bare tenkte dette her er jo håpløst, men uansett, det var liksom å gjøre en best mulig jobb ut av det da. Jeg husker jeg spurte liksom bare litt om hvordan trommelyder var, og så var det liksom bare, det skal bare høres kaotisk, og det skal være liksom så et, nesten så krigstrommer, husker jeg tror vi snakket om det, hvis jeg ikke husker helt feil. Jeg sleit jo litt grann også med å finne greier, og første gang jeg hadde gjort et sånt prosjekt som det. Ja. Men det var liksom den energien dere hadde, og ikke minst stålkontroll på det dere gjorde. Det var imponerende. Holdningen var der egentlig fra dag 1, at hun prøver å gjøre det beste en kunne. I studio var det liksom inn og gjøre greier som hadde planlagt. Vi var ganske dyrkdrevne på planlegger. Vi visste hva vi ville. Men det var liksom så tidlig på en måte i karrieren. Det var vanskelig kanskje å, når du kom i studio, og vite akkurat hvordan på en måte jeg vil ha den lyden, og hvordan skal vi klare å få den lyden.
Så det var mye sånn prøving og feiling og sånt i starten, at det var bare, ja, vi prøver det, og så hvis ikke det funker, så ok, nei, da må vi prøve noe annet. De var utrolig målbevisste, de var utrolig godt forberedt og selvkritiske og selvbevisste. I så ung alder, det var ikke vane med. Ivar var 15 år gammel, Grutle var 18. Og de gjorde jobben selv. Jeg husker, det var du, Ivar, som sa det. Det har suttet i etterpå. På et eller annet tidspunkt, midt oppi alt dette, for det er vanvittig mye som foregår. Og så bare vi stoppe teipen og så gå tilbake til cirka sånn og sånn og sånn, og så 2-3 takter etter det. For der hørte du noe som... Da ble jeg satt ut. En profesjonell holdning allerede da, som var imponerende. Så det forundret meg jo ikke at ting gikk så som det gikk heller. Det var rimelig effektivt. Vi drev ikke terpa så mye på at ok, der var det en skeiv inngang, en skeiv overgang. Nei, for vi hadde ikke så mye penger heller. Det var jo timebasert dette. Jeg tror vi spilte inn kompe på mindre enn en time. Og så hev vi på ting etter hvert. Durt igjennom, liksom. Utrolig vittig å være her. Jeg tenker at trommene liksom ble spilt inn, og så utrolig mange folk. Liksom 92 her, og så kommer han som blir fortsatt hørt på den der. Ja. Det er helt speisa. Ja. Når det er gitt ut på vinyl en haug med ganger rundt omkring, og bootlegger og alt mulig. Ja. Det finnes vinyler, picture-disker, CD-er. Folk trekker det liksom frem som sånn der prototypen på den norske bølga der, liksom, med de bandene. Skal du bedømme den ut fra lydkvalitet, så høres det ut som det er gjort i en garasje. Med en mikrofon. Skal du bedømme det ut fra det som faktisk ligger der, den energien, så er det helt rått. Noe var det kanskje som jeg ikke så da, men så gjør det så tydeligere nå da. At de elementene som kanskje betyr mest i den musikken ligger der. Det var ganske sånn organisert kaos, egentlig. Men jeg husker jeg var ganske fornøyd når den demoen var gjort, at yes, det her er liksom... Det var i hvert fall et produkt vi følte at det var på rette vei, da. Nei, det var en veldig bra innspilling på oss, Svein Sjøen. Et lite avbrudd. Vi gikk tom for bucks. Vi gikk tom for bucks, det gjorde vi. Så vi måtte låne litt mer penger av mor mi og far din. Og så gikk vi tilbake og spilte inn resten, og det var vel... Vi spilte inn kompe først, husker jeg, og så begynte vi på synt og vokal, og så gikk vi tom for penger. Så den der rare lytteseansen i Oslo, butikken til Øystein Årseth. Ja. Første låten. Det var den eneste låten med vokal og synt. På de 3 andre låtene så ble vi stående i kjapp og forklare hva som kom til å skje. Her kommer det synt. Det er litt annet enn metal, pre-listening parties i dag, liksom hi-fi og det her. Liksom kassettspiller og idioter fra Haugalandet står og skriker, her kommer det synt. Her kommer det vokal. Og jeg tror faktisk jeg gjorde sånn et par vokaleksempler. Ja, stod skrek litt her også. Ja, inn i en butikk i Oslo, Schweigårdsgate. Det var ikke akkurat så jækla mange kunder vi generte med det. Det var vel 2-3 fortatte sjeler innom, men... Ja, de lot seg ikke affisere. Nei, den sto videre og bladde i platene. Så er det jo kult å følge med deg etterpå da. 15 plater og noen spillemannspriser og sånt. Det er en imponerende karriere. Så det er utrolig kjekt å få vært en bitteliten flik helt i enden av det prosjektet. Det var jo den vi fikk platekontrakt på, da, den som ble spilt inn her, tross alt. Ja, jeg husker dere ringte da etter dere hadde fått platekontrakt. Så jeg var overgitt over at dere ville komme tilbake her. Så jeg har en innrømmelse å komme med i den. Jeg sa vel at jeg ikke hadde tid.
Og det var rett og slett løgn. Jeg synes, når dere hadde fått platekontrakt på dette, og med, så synes jeg kanskje dere fortjente noen som kunne lufte dere et hakk videre som produsent, og tenkte Kjetil var rette mann til det. Han hadde litt bredere smak enn meg, og hadde nok mer forutsetninger for å produsere noe og bidra til å lufte dere. Så det var årsaken. Det var ikke, jeg hadde nok å gjøre for all del, men nei. Satt jo og lurte på det i dag. Det var det, altså. Det kan stemme, det. Det hadde jeg glemt ut. Ullebøen og gutta, ja. Nettopp. Det var du som sendte oss videre der, ja. Ulland og Thorsen og Bjørkhaug, ja. Stemmer. Ok, så det var sånn, ja. For vi fikk spørsmål om det i dag. Vi husker ikke det noen av oss. Jo da, jeg beklager at jeg førte dere litt på alkoholhuset der, men det ser ikke ut som det skader noe. Ja, det var en nyttig hvitleggen, det. Hadde du noen hardrock metal-innspillinger etterpå? Ja, jeg har hatt noen, en del av dem. Tundra? Tundra heter det, ja. Nettopp. Han som spilte trommer i Tundra, han var jo med oss på tredje plato vår. Og Harald, Harald, ja. Automatikk, yeah! En av greiene med dette studioet her, det var jo at vi hadde kanutter i nærheten, og det er jo en av Norges mest kjente pølsebuer. Så jeg tenkte om gikk det til hekkene i studio, så hadde vi i hvert fall kanutter. Og så vi var nede og hadde oss noen kanutterpølser i løpet av den helgen der. Jeg innbiller meg at de smaker det samme ennå. Det er de samme pølsene, og det er de samme pølsebrødene. Og de er stekte på samme måten som det de ble gjort i alle år. Hei. Jeg må ha 2 til, takk. Så husker jeg kanutterpølsene så det eksploderte i fjeset på meg, for jeg tygde litt hardt i. Hadde alt for mye greier på, hardt skinn. Rubbel og rache, vet du, sant? Dilsen var rubbel og rache, og så sa det bare puff, og så stod jeg liksom med alt i trynet. Jeg husker at det skjedde ganske ofte. Vi åt vel ingenting annet enn... Nei, det var kanutter. Nei, kanutterpølser og brus. Frokost, lunsj, middag, kvelds. Visste jo dere kom til å bli hekta på dette greiene her? Ja, selvfølgelig. Vi var på Haugen kolonial rett før det stengte. Kjøpte 48 pølser. Det begynte jo virkelig å rulle på etter utgivelsen av Hordalandsland. Da hadde vi liksom en fot internasjonalt